89. Imperativ 1. Imperativ 1. Ti si tako lijen. Ne budi tako lijen. Du lat. Du burde ta deg sammen. Spavaš tako dugo. Ne spavaj tako dugo. Du sover for lenge. Du må lære deg å stå opp om morgenen. Dolaziš tako kasno. Ne dolazi tako kasno. Du kommer så sent. Du må slutte å komme for sent. Smiješ se tako glasno. Ne smij se tako glasno. Du ler alltid så høyt. Det synes jeg du skal moderere. Govoriš tako tiho. Ne govori tako tiho. Du snakker så lavt. Snakk høyere. Piješ previše. Ne pij tako puno. Du drikker for mye. Drikk mindre da. Pušiš previše. Ne puši tako puno. Du røyker for mye. Ikke røyk så mye da. Radiš previše. Ne radi tako puno. Du jobber for mye. Ikke jobb så mye da. Voziš tako brzo. Ne vozi tako brzo. Du kjører så fort. Ikke kjør så fort da. Ustanite, gospodine Miller. Stå opp, Miller. Sjednite, gospodine Miller. Sett deg, Miller. Ostanite sjediti, gospodine Miller. Bli sittende, Miller. Imajte strpljenja. Vær tålmodig. Nemojte žuriti. Ta deg tid. Pričekajte jedan trenutak. Vent et øyeblikk. Budite oprezni. Vær forsiktig. Budite točni. Vær punktlig. Ne budite glupi. Ikke vær dum.